Det finnes nå flere mobile enheter enn mennesker i verden. Og i dag bruker nesten halvparten av Norges jobbsøkere mobilen når de søker jobb. Med EasyCruit fra Visma er det enkelt å få hele søknadsprosessen mobiltilpasset. Her kan man ved hjelp av sin Facebook- eller LinkedIn-profil automatisk fylle ut nødvendig personalia og nøkkelinformasjon. I tillegg kan man enkelt laste opp dokumenter og CV fra Dropbox og Google Drive. Det er også mulig å lagre en søknad som ikke er ferdig, og fortsette ved et senere tidspunkt. Studier viser at 65% av jobbsøkere forlater selskapets hjemmeside om den ikke er mobiltilpasset. Og hele 40% av disse jobbsøkerne opplever selskapet som en mindre attraktiv arbeidsgiver. Med mobiltilpasset EasyCruit er det enkelt å søke jobb selv fra mobilen. Gå ikke glipp av de beste kandidatene. Gå mobilt i dag.